Sjølvaste Line, fortell, hvorfor du her i dag? Jo, fordi at nå snakker de om at de skal legge ned en linje her på restaurant og matfag på Leira, så det engasjerer meg sterkt som kjøkkensjef. Det vil vi ikke. Vi vil ha ungdommene her i Valdres. Du har vært i matbransjen i Valdres gjennom hele livet ditt, og hva betyr det for deg hvis du, eller hva hadde det betydd for deg hvis du skulle flytte ut som 16-åring? Det tror jeg ikke hadde gått så veldig bra. Så jeg tror faktisk at det har veldig, veldig mye å si. Også sosialt, for veldig mange ungdommer, så har det veldig mye å si. Og i tillegg så er jeg veldig redd for at hvis de flytter ut og flytter bort, så er det vanskelig å få dem tilbake hit til Valdres for å søke læreplass og bli jobbende her når de blir voksne. Hva skal vi si til politikerne som ikke reiser opp og slår i bordet? Jeg synes at nå er det på tide å reise seg og faktisk slå i det bordet og faktisk vise litt engasjement, for det savner jeg veldig. Hvor er politikerne her i Valdres nå? Kom igjen, stå på barrikadene, still opp. Nå kan vi miste masse ungdommer ut av Valdres, og det vil vi ikke, hverken næringsliv eller skole eller foreldre eller noen.